Velkommen til Daniel, Simen, og I dag det Dasenytt! Yay! Og nå det faktisk ganske lenge siden Dasenytt har vært på kanalen. Ja. Og ja, men det jo bra til Dasenytt nå. Så ja, jeg håper dere synes Dasegjørnet bra, men nok om det. Nå skal vi snakke om hva vi skal, og hva som kommer til å skje den uka som kommer nå. Hva det for noe? Ja, det som skjer neste uke at da kommer ikke så mange videoer, for meg og Simon skal være vekk. Simon skal til New York, og ja, og skal jeg på leirskole. Ja, i Kragerø. Så jeg gleder meg utrolig mye til New York. Det kommer vlogs, 6 videoer, kanskje mer videoer som New York. Så det kommer til å komme neste uke, det kommer til å komme ganske mange New York-videoer. Det dumt at jeg ikke får redigert hotellet, men jeg har ikke noe verbeprøft å redigere med. Så da får det bare bli sånn, så jeg gleder dere til de videoene vi har fått Snapchat, så legger vi til det. Det må dere gjøre. Nå kan dere se her. I pull out some Henny for the homies, rest in peace. Summer madness, the season of bleed. Ja, men der kan dere følge oss på den biten der. Og det kommer også, også nede i beskrivelsen, og det også på banneren, så kan du se der. Så, vi kommer til å ha en egen Snapchat Q&A, så det blir veldig bra. Men ja, nå håper jeg lyden mye bedre. Nå rekorder vi lyden med en litt USB-mikrofon, så at når vi synker lyden, nå håper den blir synket bra nok. Hvis ikke blir det, så får det bli sånn, ja, da får det bare være sånn. Da får det være, the violence is soft and the problems persist. Authorities ain't trying to fix the problems. Ja, egentlig så har vi faktisk ikke så mye mer å si enn det. Da sier vi det da. Ja, det gjør vi. Så gjerne del vi denne da. Gi en like, kommenter. Har du abonnert på alle Simen, så kan du gjerne gjøre det med å bli en del av dem. Ha det!